Takk for det, president. Helseministeren har innført det som kalles for en reform, som er å føre midler fra offentlige sykehus til private aktører, samt iverksatt avbyråkratisering og effektiviseringskutt i helsetjenesten. For Sørlandet sykehus betyr dette at de er inne i en kritisk økonomisk situasjon. Reumatologisk avdeling ble bedt om å kutte i sine tilbud, noe som ville gått ut over kronikergrupper og spesielt kvinner. Slike tiltak forsterker ulikhetene i helsetjeneste. Hvilke grep har statsråden tatt for å hindre ulikheter i helsetilbudet? Statsråd Høie. President, først så stiller jeg spørsmålstegn med den årsakssammenhengen som representanten her tar opp. Denne regjeringen har gjennom våre fire forslag til statsbudsjett lagt til rette for og finansiert en høyere vekst i pasientbehandlingen enn det den forrige regjeringen klarte å få til i noen av sine åtte. Så er det også sånn at fritt behandlingsvalg er en viktig reform, og i lys av det som representanten tar opp som tema, nemlig ulikhet. Det er grunnen til at regjeringen og samarbeidspartiene har vært veldig klare på å prioritere at disse utvidede pasientrettighetene først skal gjelde pasienter med rusavhengighet og psykiske helseutfordringer. For det er nettopp på det området vi ser den største ulikheten i norsk helsetjeneste og i samfunnet vårt når det gjelder helse. En menneske som har rusavhengighet og psykiske helseutfordringer har i gjennomsnitt en forventet levetid som er 20 år kortere enn befolkningen ellers. Jeg registrerer at Arbeiderpartiet nå skal gå til valg på å svekke nettopp pasientrettighetene til denne pasientgruppen. Så er det også sånn at representanten tar opp fagområdet revmatologi ved Sørlandet sykehus. Dette er et fagområde under sterk utvikling. Introduksjonen av biologiske legemidler i behandling av revmatologiske sykdommer har medført at pasientene får bedre prognoser og bedre livskvalitet. Denne typen medisinsk utvikling er et eksempel på at sykehusene hele veien må endres og endre måten de jobber på. Fordi medikamentbehandling gir et mindre behov for at pasientene blir lagt inn på døgn, og mindre behov for senger, og at pasientene i større grad kan bo hjemme og følges opp gjennom et poliklinisk tilbud. Sørlandet sykehus er nå i en budsjettprosess for 2017 og vurderer i likhet med alle andre sykehus hvordan de best kan bruke sine samlede ressurser til å gi et best mulig tilbud til alle pasientene. Reumatologi er et område som er i forandring, der både det at en i større grad kan behandle pasientene poliklinisk med bedre resultater, samtidig som vi også nå ser at vi får muligheten til å bytte legemidler over på biotilsvarende legemidler, har muligheten til å se at dette er et område der vi kan få bedre resultater med bruk av mindre ressurser. Og da er det den lokale sykehusledelsens oppgave å sørge for at de ressursene kommer andre pasienter til gode som har store behov. Det er i tråd også med den prioriteringsmeldingen som Stortinget sluttet seg til i går kveld. Henriksen. President, mens de rikeste kan hente ut mest fra de over 20 milliarder i skattekutt, så må altså Sørlandet sykehus klare seg med grovt regnet 70 millioner mindre enn det som Høyre lovte. Og det er riktig som statsråden sier at sykehuset er nå inne i en økonomisk vurdering over neste års budsjett, og det er ganske kritisk situasjon for mange. Tilbakemeldingene jeg får er at det går på bekostning av fagligheten. De er redde for at fagfolk går over til private, fordi at der er det blitt mer romslig økonomi. Reumatologisk avdeling i Kristiansand er i ferd med å krakelere, skriver en overlege i Fevennen i går. Og Revmatikerforeningen har vært ute i media og uttalt alvorlig bekymring for situasjonen ved Sørlandet sykehus når det gjelder reumatologi. Og hva vil ministeren gjøre for å sikre at denne krakeleringen stopper, og hva vil han gjøre for å berolige pasienter, ansatte, og forsikre de om at denne krakeleringen ikke skal videreføres? Statsråd Høie. President, som jeg redegjorde med i mitt første svar, så er det sånn at reumatologi er et fag som er i endring. Det betyr at måten som en har jobbet på tidligere blir forlatt av hensyn til pasienten. Fordi det å gi poliklinisk behandling med legemidler er et bedre alternativ enn den gamle måten vi jobber på. Og det er jo dermed i den fantastiske situasjonen at mens en ofte politisk diskuterer at nye behandlingsmetoder fører til økte kostnader for sykehusene,
så er vi her i en situasjon der nye behandlingsmetoder er billigere for sykehuset og for samfunnet, samtidig som de gir bedre resultater for pasientene. Men endring er vanskelig. I alle typer virksomhet er endring vanskelig, men endring er også ofte nødvendig, ikke minst med utgangspunkt å sikre at prinsippene bak prioritering følges opp, og at vi bruker samfunnets ressurser til helse på en sånn måte at vi bidrar til flest gode leveår for flest mennesker. Og det betyr også av og til å flytte ressurser når det er mulig å bruke ressursene på en bedre måte. Henriksen. President, jeg registrerer at også denne statsråden peker nedover i systemet og peker på lokale ledere som skal gjennomføre de kuttene som kommer fra politisk ansvarlig for departementet. Og også dette at endring er vanskelig er blitt et mantra for de som sitter med ansvaret. Skattekutt som ikke skaper flere jobber, byråkratireform som ikke skaper færre byråkrater, men tvert imot flere, valgløfter til sykehus som ikke følges opp, og kommersialisering som trekker økonomi og ressurser ut fra offentlige sykehus. Det er Arbeiderpartiet imot. Men dette er bevisste valg som denne regjeringen har innført. Og Justisdepartementet har gitt beskjed til komiteen om at de følger ikke opp denne reformen, avbyråkratiseringsreformen, med rapportering eller kontroll for å følge med på konsekvenserne. Så mitt spørsmål til statsråd Høie, det er, følger statsråden opp hvilke konsekvenser kuttene for å hindre flere byråkrater får for svake grupper i helsetjenesten? Statsråd Høie. President, den fremstillingen av situasjonen som representanten her gir, har ikke rot i virkeligheten. Det som er situasjonen, det er at denne regjeringen har evnet å prioritere en høyere vekst i pasientbehandlingen i alle våre fire forslag til statsbudsjett enn det den forrige regjeringen klarte i noen av sine åtte. Det andre er at når en ser på det økonomiske handlingsrommet, så er det ikke først og fremst brukt til skattelette. Det er først og fremst brukt til å styrke velferden i kommunene, legge til rette for høyere vekst i pasientbehandlingen i sykehusene, og til å investere for fremtiden i forskning, utvikling og infrastruktur. Det er helt nødvendig. Samtidig så ser vi at det er ikke bare sånn at sykehusene har fått mer penger, det er også sånn at vi får mer pasientbehandling ut av pengene. 80 000 færre pasienter står nå i kø enn på Arbeiderpartiets vakt, og ventetidene går ned, og flere får hjelp.